altså. Battle. Norsk dansefilm? Eller er det det? Kanskje er det en rap-battle-film? Nei, det er dansing. Amalie ser ut til å ha alt, men en dag kollapser det. Og hun må tilpasse seg en litt ny hverdag. Det er da hun møter Mikael, en hiphop-danser. Dang, dang. Regissert av Katarina Levning, eller Levning, skriver av Maja Lunde. Det er tre delhandlinger på en måte som er knyttet sammen. Jeg synes det blir for mye fokus på en av de handlingene, og for lite fokus på en annen. Faktisk for lite fokus på to, men mest for lite fokus på en. Kjærlighetsdelen tar alt for mye plass. For ja, det er en kjærlighetsfilm, i hvert fall er det mye av greia. Skuespillet er jevnt over godt. Synes Lisa Teige gjør det bra som Amalie. Du vet, alt det her naturlig skuespill, alt det som jeg alltid babler om. Mikael, spilt av Fabian Svegård Tapia, gjør det også greit nok. Ikke helt 100% kanskje, men slett ikke verst. Men veldig sympatisk karakter da. Men det er uansett ikke noe skuespill som ødelegger skikkelig her liksom. Ikke fra noen egentlig. Og hun danselæreren, den danske danselæreren, hun er utrolig troverdig som danselærer. Jeg glemte nesten at hun spilte jeg. Kanskje hun er en danselærer? Jeg vet ikke, det var veldig sånn. Sånn jeg ser for meg at de kanskje er. Askeladden er her også, eller Vebjørn Enger. Men jeg vet ikke helt om jeg synes han passet så godt i denne rollen her. Med en gang jeg så han så var jeg sånn, you don't belong here. Kanskje det bare var meg. Men uansett, handlinga, navnet Battle. Hvis du da har sett traileren og vet at det er dansebattle. Den titelen gir kanskje inntrykk av at det er mer dansefilm enn jeg synes det var. Det er mer bare en dramafilm. Jo da, dansing er der hele tiden, men det er liksom mest bak. Og jeg synes ikke dansingen var så innmari kul. Jeg ventet liksom på den der, wow, det her er fett. Men det kom egentlig aldri. Det ser liksom litt ut som de har tatt med kamera ned på en fritidsklubb. Eller der det tilfeldigvis er en del dansing. Ikke misforstå, det er greit for en for eksempel YouTube-video. Meta. Men i en film om dansing, synes det blir litt slappt altså. Mye av det er filmet veldig nære. Og jeg synes virkelig at dans, da må du se hele personen, i hvert fall nesten hele tiden, i hvert fall mer enn du ikke gjør det. Dans handler tross alt om kroppens helhet, ikke sant? Det er ofte litt vanskelig å si om de virkelig kan danse, og du bare ikke ser det godt nok fordi kamera er for nære, eller om kamera er nære fordi de ikke egentlig er så god til å danse. Som sagt, ikke hat meg nå. Alle de som er med å danse sier ikke at det er dårlig. Jeg hadde bare forventet litt mer sånn wow i en film som tross alt heter Battle. Så det funker alltid alt best som en smått romantisk dramafilm. For hele oppbyggingen og sånn er bra. Det er aldri kjedelig. Det er litt sånn der, å nei, du graver deg bare djupere. Det er litt sånn type da. Selv om alt hadde vært unngått hvis du bare var ærlig da. Men whatever. Det er ofte tilfellige filmer. Visdom fra Filmfrosk. Hvis du ikke ljuger, så ja, folk så mange problemer. Det er et par små klisjer, men ikke noe som er veldig plagsomt. Jeg følte ikke at jeg kom helt under huden på karakterene, eller handlingen for den saks skyld. Det var noen litt irriterende ting her og der, men det var mer med hvordan de reagerte, og det skulle vel kanskje være sånn. Så det er vel egentlig bra da. Men jeg vil få presisere at de jeg antar filmen er for, altså ganske unge, litt sånn i skamalder. Skamalder. De vil nok like filmen litt bedre enn meg. Det blir nok en relativt sterk 6 av 10 til Battle. Ikke dårlig på noen måte, men jeg hadde bare forventet at det skulle være litt mer punch, og litt mindre romantikk, og hele greia med faren og sånn. Det kunne jeg tenkt meg å sette mer av. Ok, kommenter og abonner og like. Hva synes du om movesa mine?